Da habe ich auch noch die Orgie als Mächte. Ja, man hat sie als Mächte, als Mächte. Ja, men tar på så vidt selv den omkjørsletje, tar vi. Da man tar på den omkjørsletje, så er det vi står der med DNA. Ja. Først hever mange tøk og år ur uslenskån og danskån, og ofte så høres folk sier at mye såkalt lave, først går årene best i det tidsen ur